Da kan statistene ta fem. Da kan statistene ta fem minutter. Benke. Får du noe drikke, kom dere ut av frame. Det ikke det at jeg... Kan folk være tysta på sett, eller? Ok, vi klara. Action! Rulla, kom igjen. En gång till. Cut! Och det var tack! Hva prøvde du da å si?